Du behöver inte ta till takke med en bikini som bara nästan passar. Change har det största utvalget av størrelser i badetøy och undertøy för en suverän passform. Vi tar dine mål og veileder deg slik at du finner dine perfekte plagg som du kan mixa og matche slik du selv ønsker det. Når du medlem av Club Change får du 10% bonus på alt i butikken. Change.